Hei, jeg heter Steve Cohn. Jeg holder et veldig spennende kurs i år som heter God likviditetsstyring. Vet dere at den hyppigste årsaken til konkurs er det at folk ikke klarer å holde orden på likviditeten sin? Hva med han stakkars gründeren som trodde at han hadde nok kapital, men som viste seg at han snublet noen få meter fra mållinjen, og han gikk konkurs. Han klarte ikke å betale regningene sine. Vet du hvordan du kan påvirke likviditet? Vet du hvilke elementer du skal styre for at likviditeten din skal bli god? Vet du hvordan du setter opp en likviditetsbudsjett og en prognose? Dette er ting vi gjennomgår i kurset God likviditetsstyring. Vi ser på de tingene som påvirker likviditet, vi putter det i et system, vi lager et likviditetsbudsjett og en prognose som viser akkurat hvor mye penger du eller din kunde trenger for å overleve disse utfordringene. Bli med på mitt kurs som heter God likviditetsstyring.